Stad skipstunnel er et av de mest spektakulære samferdselsprosjektene som finnes i dette landet. For det første er det eneste skipstunnelen i verden, og for det andre er det et samferdselsprosjekt som har stor regional og nasjonal effekt både til lands og til sjøs. Stad skipstunnel vil legge til rette for trygg sjøtransport fordi det er verdens farligste havområde, og den vil gi enklere og sikrere transport for næringsliv på begge sidene av Stadhalvøya, og den vil legge til rette for et spennende by- og arbeidsregion mellom Ålesund og Florø. Stad skipstunnel vil bli et unikt reisemål som sammen med andre naturopplevelser i regionen vil legge til rette for både for verdiskaping og for næringsutvikling. Derfor mener Høyre at det er betydelig samfunnsnyttig å realisere dette viktige prosjektet. Høyre mener det er viktig at planleggingen nå blir forsert, og vi viser til Høyre sitt alternative statsbudsjett der det er satt av 200 millioner kroner til forebygging av prioriterte OPS-prosjekt. Få samferdselsprosjekter har hatt så mange utgreiinger som Stad skipstunnel. De fleste trodde at planleggingsfasen var over da konseptvalgutgreiinga for Kystverket i 2007 anbefalte regjeringa å bygge Stad skipstunnel etter stor tunnelprofil mellom Moldefjorden og Kjødepollen. Det var mange som mente at det var et rent bestillingsverk fra regjeringa si side da Kystverket i 2011 konkluderte med at vær og vind var mindre utfordrende enn før, at båtene var blitt mer solide, og at det på den bakgrunn ikke var like stort behov for skipstunnelen som tidligere utgreiinger viste. En av grunnene til at Kystverket kom med denne tilrådinga var at det ville være en negativ samfunnsnytte på ca. 1,6 milliarder kroner ved bygging av skipstunnelen. Det ble et ramaskrik på Nordvestland da Kystverket kom med sin snuoperasjon i 2011. Derfor var det svært positivt at SINTEF fikk i oppdrag å utføre en kritisk gjennomgang av KVU-en for Kystdirektoratet. Konklusjonene var klokkeklare. SINTEF kom fram til at de negative konsekvensene er 20% lavere enn det som kom fram i KVU-en. Det er større nytteverdi og sparte ventekostnader som fører til dette. Når det gjelder trafikknytten, har SINTEF lagt til vekt på de mulighetene Stad skipstunnel gir for arbeidsmarkedsintegrasjon mellom de to adskilte regionene nord og sør for Stad. Det er et vekstende marint næringsliv i Måløy, og det maritime marine verdensledende næringslivet på Søre Sunnmøre som vil utløse en arbeidsmarkedsintegrasjon og dermed øke arbeidspendling. I tillegg kommer reiser til regionens største flyplass Vigra og til fritidsreiser. Også på de ikke-prissette konsekvensene er det mange positive ting som taler for bygging av skipstunnelen. Drivstoffinnsparinger, reduserte utslipp og turisme. Stad skipstunnel vil bli en attraksjon som både vil gi økt småbåtturisme og landbasert turisme. I tillegg vil en skipstunnel gi økt sikkerhet for sjøfarende med redusert fare for dødsfall og personskade, i tillegg til mindre fare for forurensning. Dersom mer gods blir overført fra vei til sjø, vil dette kunne føre til reduserte trafikkulykker med vogntog på veiene. SINTEF konkluderer ut fra prissette og ikke-prissette konsekvenser at det er sannsynliggjort at Stad skipstunnel vil ha positiv samfunnsøkonomisk nettonytte, og at den derfor bør bygges, i motsetning til det KVU-en viste. I tillegg er det flere konsekvenser som fremdeles ikke er vurderte, og som vil bygge opp under den positive konklusjonen. Høyre er svært uroet over de merknadene som Fremskrittspartiet har kommet med, om at de vil utgreie nye løsninger dersom regjeringspartiene holder fast ved at flere utgreiinger er nødvendig. Dette er en saftig invitasjon til regjeringspartiene om ytterligere utsettinger, og det vil Høyre advare sterkt imot. Høyre merker seg også at Kristelig Folkeparti støtter framlegg fra Fremskrittspartiet om å ta prosjektet ut av Nasjonal transportplan og legge det inn som et eget prosjekt, på tross av at lederen i komiteen brukte en hel konferanse i Ålesund til å fortelle hvor viktig det er å sikre bred tilslutning til prosjektet gjennom arbeidet med revisjon av NTP. Høyre har sett fram et forslag i Stortinget om å fjerne moms på skipstunneler. Det vil være et viktig bidrag for å realisere Stad skipstunnel. Det vil bedre dramatisk kost-nytteverdien av prosjektet, og det vil redusere kostnadene med over 0,5 milliard kroner. Høyre forventer at de andre partiene støtter det framlegget når det skal behandles her i Stortinget. Høyre ønsker å bygge Stad skipstunnel som et OPS-prosjekt, og vi mener det er helt avgjørende for framdriften i prosjektet at planleggingen blir framskyndet. På den bakgrunn fremmer jeg Høyre sitt framlegg i saken.